Cada que ještě rihalga. Třeba bude běma. A kome bo to siadma? Det är ju artigt. Vad är detta? Jag vet väl inte. Ser som nya ting. Och så är det en massa söppel här. Vad är alla dagar? Säkert vart en uteliggare eller något. Vad är egentligen detta? Wow! Se på de store skoene dine! Oi! Du har blitt mye mindre! Oi, du har kjempestor genser! Jeg vet det, jeg bare... Jeg sitter skikkelig litt forandret. Ditt også? Jeg tror vi er resirkulert. Hei Alex, hvis dette skjer med oss, hva skjer hvis vi hiver de andre tingene i portalen? Jeg vet ikke, la oss prøve! Okay. Wow! En, to, tre! Wow! En sparkesykkel! Hva hvis vi prøver dette? Brus! Å, jeg har en idé. Han bestefar. Å, ja! Skynd dere! Fort dere! Kom igjen! Skynd dere! Kom igjen da! Fort dere! Skynd dere da! Kom igjen! Okej, jag kommer. Wow! Oj, du har blivit så liten! Ah!